I Berg Eiendom så driver vi med forvaltning, drift og utvikling av forretningseiendom. Og vi har eiendommer på Haugalandet hovedsakelig. Ja, en ny nettside for oss det resulterer i at vi sparer tid på innlegging av endringer. Vi legger inn forandringer, endringer, nye leietakere som flytter ut selv. Kundene finner oss lettere, og når de vet hva de leter etter, så finner de fort ut hva bygg som har ledige arealer, og hvor store arealene er, og de finner raskt frem til rett kontaktperson for det enkelte bygget. Jeg synes det fremstår på en oversiktlig og fin måte.